Ib Thomsen, i dag innledet du med en limerick, men så gikk du rett på et tøft spørsmål om lisensen. Hva syns du om svaret du fikk? Ja, jeg var jo for misfornøyd med svaret. Jeg skulle ønske hun tok dette mer alvorlig, med at man likestiller lisens eller ikke krever en lisens på lesebrett og mobiltelefoner eller PC-er. Så jeg syns hun var veldig vag, og dette skulle hun komme tilbake med en eller annen opplysning senere i år. Og det syns jeg er meget vagt. Hva mener du hun egentlig burde gjort med hele lisensordningen? Nei, jeg mener jo hun burde fjerne hele lisensordningen. Altså, dette er en uting. Jeg mener at det, NRK bør finansieres over statsbudsjettet. Er det fremtidsrettet av det Arbeiderpartiet driver med? Kulturministeren er en dyktig politiker, men den politikken hun står for er gammeldags i dag, og hun følger ikke med i tiden, og det gjør heller ikke partiet, så her kan de trygt fornye seg.